Da har vi fellesliste for SV og Rødt, Ali Reza Nouri. Takk. Jo, for Nes, SV og Rødt så er det også to ting som kanskje er hovedelementene. Det er et styrket lokaldemokrati, og det er selvfølgelig også økonomi. Vi mener at det å styrke lokaldemokratiet ved å gi tillit til de ansatte og gi innbyggerne mer innsyn i prosesser og saker som angår de, vil være med på å øke kvaliteten på tjenestene. Innbyggerne må ha en reell og avgjørende innvirkning på det politiske systemet og oppgavene som vi skal løse i fellesskap. Så vi vil legge til rette for mer medbestemmelse i langt større grad enn det vi har i dag. Vi har jo hatt noen omstillingsprosesser, nå senest i denne perioden, som har vist oss i så solid erfaring på at vi trenger å involvere de ansatte og brukerne i langt større grad enn det vi gjør i dag. I tillegg så vil vi vitalisere og videreutvikle ungdommens kommunestyre og rådene våre med både møte og talerett i kommunestyret. Og vi mener at et utvidet trepartssamarbeid etter modell eller forslag fra fagforbundet, hvor man drar det helt ned på virksomhetsnivå, vil være med på å gi oss beslutninger basert på kompetanse og tillit, sånn at vi tar bedre beslutninger. Når det gjelder barnehage og skole, så ønsker vi å beholde dagens skolestruktur. Vi vil prioritere Auli skole, og vi vil sørge for at den blir bygget før vi går videre på de andre. Vi har Olbergfeltet, som også er langs jernbanen. Vi er helt enige om at langs jernbanen er der vi må bygge, og vi må også ha kommunikasjon på tvers. Også vil vi ha mer sosial boligbygging med kommunale boligbyggelag og tomteselskap, sånn at vi varetar også førstegangskjøpere og et mer variert boligbygging i Nes. Takk.